God morgen. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør dette igjen, men det som skjer fremover nå, det er at jeg er ferdig i dyreparken. Jeg skal nå begynne å reise rundt i hele Norge som selger. Jeg skal jobbe for et promotørfirma som heter Face to Face. Og det blir spennende. Det blir 2 uker i Bergen først, og så 1 uke i Haugesund. Og så 2 uker i Stavanger, og så skal vi oppover mot Trondheim. Det er fra, ja, så akkurat nå så er jeg på Bømlo. Hjemme hos min mor, vet du. Det er ganske greit. Det er likt å ha et anlegg å spille musikk på igjen. Så dette er jo dagen derpå, jeg er sliten, og det finnes ikke noe bedre da enn å sitte og bare nyte musikk og føle seg drit. Ja. Jeg lurer på om jeg kanskje skal bare blogge en gang i ny og ne, bare for gøy. Spennende, vet du. Nei. Godt å se gamle venner igjen, godt å se nye bekjente. Bømlo er noe for seg selv når det kommer til utelivet, så det er bra dager, vet du. Peace.